Nei, men dekk han! Dette helt uakseptabelt! Så det kan man gjøre hjemme! Nei, Kristian. Våkne, bro. Vi har eksamen snart, og du må følge med litt. Nei, Kristian. Heller ut. Så ja, jeg har stor tro på at du kommer til å greie dette, Kristian. Altså, det handler bare om å prøve seg, da. Du kjenner det. Jo da, men det bare at lykken har ikke vært helt med meg det siste, ikke sant? Ah, jeg ser det, jeg ser. Men jeg må selvfølgelig prøve å få det beste resultat som mulig. Ja, yeah. Og lese boka kommer alltid til å hjelpe meg. Skrive notater. Ja, faen. Kapitalismens gyllene tidsalder. Det vanskelig. Men det pensum, man husker du hva læreren sa, eller? Oh, ja. Faen. Hei, gjør du noe med jeg låner notatøyke, eller? Varsågod. Kan jeg skrive hva jeg vil? Ja, ok. Kanskje jeg skal skrive disposisjonssøk, nå? Wow! Ser du? Ikke engang jeg kom på det. Ja, det smart, da. Ser du, det kommer til å gå bra. Det er enkelt, mann. Ser du? Jeg tror jeg kan greie det. Som jeg sa, bare hvis man prøver seg fram, alt går helt fint. Jeg har kakket så mye allerede, jeg tar med noe, hva faen? Jeg trenger arke. Arke. La det her i går, jo, hva faen? Er det ikke, hva faen? Hvor er arke, hva faen jeg har liksom? Ja, jeg har tro på det, mann. Ja, takk. Det betyr mye. Jo, det kan. Hva faen, du har jo arket mitt! Nei, dette er mitt ark, din tulling. Snurp igjen, da! Jeg skrev det hos deg i går, jo! Din jævla sneglefaen! Og så som dette, du forstyrrer alle sammen. Din jævla drittsekk! Du lyver din forpulte morasse! Jeg tolererer ikke slik språk her. Din autoritet, jævel! Du skal... Jeg ga deg en sjanse, og kvalmen er det du har gitt meg i dag. Du trenger hjelp.